This is not a look. Hei alle sammen, og velkommen til en ny ukesvlogg. Vet du hva? Forrige ukesvlogg var helt rev i kukkhøl. Mr. Postman, do you have any mail for me? Nei. Forrige ukesvlogg var helt krise. Helt rev. Jeg vet, men det var så mye som skjedde, og så glemte jeg det helt bort. Og så var minnekortet mitt fullt, og jeg må kjøpe et nytt. Jævlig dårlig innsats fra meg. Jeg trenger fortsatt litt sånn tid til å komme inn i det greiene her, altså. Fordi det er noe helt nytt. Jeg startet med, og jeg kommer ikke til å være verdensmester på det. Jeg skal prøve å redigere på den jeg filmet forrige uke nå. Jeg var i hvert fall i Oslo i helgen, som var nå, og festa. Eller jeg var med venner, og festa på Heidis. Testa ut uteliv i Oslo, på et sted som var Heidis. Har aldri vært ute i Oslo før denne gangen her. Det er helt sjukt. Altså, jeg spør meg hvorfor. Nei, jeg vet ikke. Kommer jeg til å dra ut på Heidis hjem? Mest sannsynlig. Jeg vet ikke hva jeg skal si om den dagen her. Den er litt sånn, rar. Fordi jeg har vært mye med venner da, i helga. Og så finner du at yes, tilbake til hverdagen. Da blir jeg litt sånn... Neste uke, eller denne uka her, så skjer det faktisk spennende ting. For jeg skal til Oslo. Jeg er på onsdag, eller jeg drar inn til middag på onsdag. Og så skal jeg filme med VGTV torsdag. Det er i hvert fall en ny type serie som kommer på VGTV, som jeg er så heldig å få være med på. Som Herman Dahl, Isabel Eriksen, og den siste vet jeg ikke helt hvem er enda. Det kommer et nytt Sims-spill 10. september neste uke. Og neste uke også skal jeg på premierefest for 71 Camp, eller Camp 71. Vet du hva, jeg greier aldri å si det. Så det kommer på Dplay. Livet er det går. Og selvfølgelig så er jeg super, super excited for den serien som kommer den Camp 71. Super gira, super redd. Fordi jeg går veldig ut av komfortzonen på den siste episoden. Noen ganger så bare lurer jeg på hva faen jeg skal gjøre med livet mitt, altså. Fy faen, ass. Ja, da kan jeg være noen ganger. Faen, helvete, ass. Jeg tror jeg er så jævlig irritert. Jeg vet ikke hvorfor jeg bare klikker opp i huet mitt. Jeg tenkte liksom ikke jeg skulle vise hvordan jeg lager, hva jeg kjøpte på butikken i dag, men jeg... Jeg er så jævlig banna at jeg vet ikke hvorfor en gang. Det er bare sånn... Og så bare... Slå noen rett i skallen, ass. Du ikke fucker med meg. Hvis noen lurer, så er det en jævlig, jævlig ramp av dag. Så jeg tror egentlig ikke jeg burde filme så mye i dag. Fordi... Åh, jeg er så banna. Alt er gærent. Klærne sitter feil. Jeg bare... Så tenker jeg vi snakkes egentlig senere, fordi jeg er ustabil i humøret mitt i dag, for å si det sånn, og det vil jeg ikke at dere skal se. Ok, jeg måtte bare roe meg litt ned. Jeg håper det var litt komisk å se på, fordi det var jævlig komisk å tenke på. Sorry, jeg tror jeg har et sinneproblem. Neida, kanskje. Nå skal jeg lage chili con carne med kylling. Så jeg har kuttet opp en løk, to hvitløksfett og en chili her. Som jeg da skal steke sammen med kjøttdeigen som jeg skal putte opp i. Og det jeg da bruker til å steke mat med, jeg tror jeg har sagt før, men det er kokosolje. Fordi det er mer miljøvennlig, og jeg liker det bedre fordi det er også sunnere å ha i mat. Sånn ser det ut nå. Yes! Så her er min chili con carne med glass misbitter og kreton. Jeg følte bare oppskriften jeg fant på nettet. Klokka har blitt 6:45, og jeg redigerer den ukesvloggen fra forrige uke. Og fy faen hvor dårlig den blir. Planen er at jeg skal få trent 8:00. Jeg må få i meg noe kaffe, iskaffe, yeah. Sånn at jeg får litt sånn futt i kroppen. Altså, har det sett noe mer deilig? Så det eneste jeg gjør er, det jeg kan jo egentlig forklare da. Jeg tar selvfølgelig isbitter, men så har jeg en kaffe. Maskinen her, som jeg egentlig ikke er så veldig glad i, men jeg er fra Dos Augusto eller et eller annet. Bruker jeg de kapslene her, akkurat nå i hvert fall. Det var den jeg fant med mest koffein i på butikken. Og så tar jeg da heller det i glasset med denne her Oatly i kaffemelka. Som er den beste melka til å ha, eller melka til å ha i kaffe. Så snur jeg det rundt med et sugerør. Selvfølgelig så er det metall. I'm saying the turtles. Ta-da. Jeg kommer på trening. Yes. Fy faen, ass, i dag. Og jeg glemte jo astma-medisinen min, Ventolinen. Den, altså, dere som ikke vet, hvis dere ikke visste det, så har jeg astma. Med andre ord så får jeg jo ikke puste hvis jeg ikke har med Ventolin på trening. Så i dag så var det sånn skikkelig høy intensitetspuls til under helvete 3000. Men det gikk bra. Jeg overlever som regel. Hva? Har jeg fått abs?
Shit, jeg holdt på å drite meg. Med andre ord, det var en helt ok treningsøkt. Jeg kom igjennom det, selv om i dag har vært en skikkelig, skikkelig blå mandag. Det må jo bare alle være enige om. For meg så pleier mandager å være helt fantastisk, fordi da starter en ny uke, ny mål, nye... Nytt mindset, ikke sant? For meg så er mandager en ny start. Pleier jo egentlig å elske mandager, men i dag så bare, nei. Nå skal jeg dusje. Yes, det gjør jeg ikke så ofte som vennene mine vet, nei da. Og som dere hører så tror jeg at jeg begynner å bli litt sekk. Mandlene mine gjør satans vondt her. Altså, absa mine. Har jeg abs, eller bare kødder jeg kamera med meg nå? Funky Gini Hu. Og så må vi stå en halvtime etterpå og føne denne krokkelæret, fordi når du har extension, så må du føne håret til deg helt tørt. Yay! Litt på skjønnheten. Hver gang jeg liksom får til noe, da holdt jeg på å si. Hørtes veldig teit ut, men hver gang jeg liksom har motivasjon og liksom er i en flow og hva jeg skal si, så blir det dårlig. Ellers er det bare et eller annet som kommer i veien med det. Nå har jeg blitt forkjølet, fått feber og mandlene mine gjør vondt. Så jeg håper bare jeg er bedre til morgen. På torsdag skal jeg på innspilling som jeg snakker om, så jeg håper jeg er bedre til det. Vil dere liksom sitte og se at jeg sitter her og hoster og synes synd på meg selv? Nei. Det er en ting jeg vil oppfordre folk til å gjøre, og det er det å donere klær til Fretex, Kirkens Bymisjon, sånne type foreninger, for det gjør jeg. Det er jo ikke noe hemmelighet at siden jeg mottar klær fra det samarbeidet jeg har i måneden, har jeg for mye klær etter hvert. Og det er jo en ting som ikke er bra i det hele tatt, og det vet jeg, men samtidig så føler jeg at det går til en bra sak når jeg da... Jeg går igjennom klærne mine annet hver måned og leverer de klærne jeg ikke har brukt på en stund, bla bla bla. Og så først så har jeg venninne mine da kanskje gå igjennom de klærne som nesten er helt nye eller som jeg ikke har brukt så mye da. Og så lar jeg de få plukke ut hva de vil ha, og det som gjenstår da gir jeg da til Fretex eller Kirkens Bymisjon eller Blå Kors, sånne type ting. For jeg har jo sånne konteinere, 3 eller 4 stykker forskjellige i gata mi. Og det er også derfor jeg ikke bruker Thais og selger klærne mine. For det første så er det ikke lov til å selge klær som er sponset, som jeg har fått tidligere gratis. For det andre så synes jeg det er veldig mange andre som trenger det mer. I fjor, i juletider i fjor, så ga jeg også en svær søpplesekk til en familie som ikke har så god råd, så døtrene kunne få klær. Og de da, i tillegg, så følte de med på meg. Så det var jo litt, kanskje litt ekstra stas for dem. Jeg donerer masse klær. Hey, update. Jeg har da gått i push i hele dag. Formen min er mye bedre, og det er alltid et tips mamma har sagt til meg, er det at når du føler, eller når du har feber og er syk, så skal du slappe helt av. Ikke noe trening, ikke noe farting, bare ligge rett ut. Drikke masse te, eller i mitt tilfelle, varmt vann med ingefær, sitron og honning. Bare slappe av og være daff. Men jeg føler meg mye bedre nå, så jeg håper at jeg skal få filma litt i morgen. Jeg må så tisse, venta. Herregud. Å, fytti grisen. Men nå så skal jeg vaske litt klær. Men jeg tenker vi egentlig bare snakkes i morgen, når ting skjer litt mer. Goodbye. Heisan, nå er jeg også mitt favorittpar. Overnatting! Yay! I morgen skal Midla være med på VG-innspilling, eller opptak, eller ja, og møte med meg. Skal jeg være med på det også? Og så kan vi sikkert spise noe lunsj. Ja, kanskje det, hvis jeg har råd. Simen, har du noe å si i bakti i dag? Nei, ikke mye egentlig. Vet du hva? Folk har sagt at jeg blir så klein når jeg fyller med deg og sånn. Hvem folk? Folk som følger meg. Åja, har du ikke klein til vanlig? Nei, men det er jeg bare ikke.
Jeg hater tyggis. Ja, men jeg er jo, hva skal jeg si, jeg er jo ikke vant til å filme foran folk, så jeg synes det er litt kleint. Nå er det overnatting! Ta på en kjæreste. Hvis noen vil ha meg til kjæreste, si fra fort, fordi jeg sitter litt i det akkurat da. Ja. Vi spiller Ludo. Oi, Amalie har tapt hver gang, så nå gidder hun ikke mer, stakkars. Kan du begynne? Ja. Nå har vi vært på et møte, og så før det så var vi på VGTV og filmet. Fikk ikke filmen av det, fordi jeg tør ikke å filme noe som kommer ut til jeg filmet det her. Så jeg bare lot det være, ja. Men det var kjempegøy. Nå slapper vi av på Splay. Klokka er ett, nå lurer vi på hva vi skal gjøre. Vi kan jo kanskje gå inn og frede til kvelden. Åja. Hei, nå har det blitt lite oppdateringer her, dessverre. Men det er fordi jeg har gjort så mye i dag. Jeg har jo da vært og filmet med VGTV i dag, som er et nytt talkshow, holdt jeg på å si, et nytt show som kommer på VGTV som heter Mobilsnokshow, ja det skal hete, hvor ja, det er på en måte en konkurranse. Det er jo veldig gøy, så det jeg har gjort i dag, filmet med dem. Og så har jeg, etter det var jeg på et møte, og så var jeg på Splay. Så jeg har liksom gjort litt i dag da, og da har jeg stresset litt med det. For å være helt ærlig, fordi at jeg har ikke følt for å dra kamera. Jeg visste ikke hvor mye jeg kunne filme hos VG heller. Men alt i alt, kjempegøy. Jeg gleder meg ekstremt mye til at det kommer ut. Det blir skit nice. Så nå skal jeg bare kjøre hjem til Tønsberg. Dra på trening, tenker jeg, i kveld. Klokka er nå 6, så jeg skal på trening klokka 8, så rekker vel det supert. Og så, etter det, så vet jeg ikke mer. Så jeg tenker egentlig på bare snakkes når jeg er hjemme. Hi everybody! Jeg har sittet og redigert en god stund på en video som kommer ut etter den her. En sminkevideo-ish-aktig. Jeg snakker om pizza og alt. Og åpne meg opp. I dag så greier det at jeg prøver liksom å legge planer for hver dag opp dagen min, sånn at jeg ikke skal sitte der og kjede meg. Så i dag så har jeg da redigert, skal redigere på den vloggen du ser nå. Og så tenkte jeg å dra til bestemor i kveld og spise middag der med familien min, og så da ha en rolig fredag sammen med familien. I morgen så er det innflytningsfest hos venninna mi her i Tønsberg, så da skal jeg på det. Og jeg er veldig usikker på om jeg da dropper å vlogge lørdag og søndag, sånn at jeg kanskje får ut en video den her på søndag da. Og fordi at dere kjenner meg, jeg greier ikke å legge ut video fra at jeg har vært ute på byen eller ute generelt. Og for det tredje, at på en fyllesuk søndag så er det helt jævlig å se på meg. Da er jeg forbanna. Ingen vil se meg i fyllesuk. Og så neste uke, dere, jeg vil bare begynne å snakke om det, fordi på neste uke så skal jeg på premierefest til 71, det er camp. Åh gud, jeg sier det feil, din camp 71 på tirsdag. På mandag så skal jeg på lunsj med farmor og en venninne av henne. På fredag så drar jeg til Stockholm sammen med mange andre youtubere for å dra på en Nelly-event, som da er bursdagen til Nelly, mener jeg det skal være. Og da skal vi være i Stockholm fra fredag til søndag, så jeg gleder meg ekstremt mye til. Bare pynte meg, drikke, mingle og være med mange av jente-youtuberne i Norge og bare ha en skikkelig jentetur, bli ordentlig kjent og bare komme inn og bare sånn, hei, vi skal være venner nå. Nå må vi bare faktisk begynne å bli venner. Og liksom, ikke at vi krangler, men bare begynne å henge med hverandre, for jeg trenger venner. Neida. Det gleder jeg meg ekstremt mye til, så neste uke så skjer det mye gøy. Og det trenger jeg. Jeg vil ikke råtne her. Vi synes jeg må...